Jeg skulle ønske at jeg var flink til å fortelle historier. Man kan vel kanskje påstå at alle kan å fortelle historier. På en måte i hvert fall. Men jeg har aldri... Eller jo, det er ikke sant. Jeg brukte å være ganske flink til å skrive historier da jeg gikk på typ ungdomsskolen. Jeg brukte alltid å skrive liksom noveller og sånn, i stedet for det her pokkers essayene eller kåseriene og sånn, for jeg har aldri vært spesielt flink til å liksom være ironisk morsom, som man da kanskje er nødt til å være når man skriver kåseri. Jeg gikk ut fra ungdomsskolen med 6 i norsk skriftlig, stort sett da fordi at jeg skrev gode historier når vi skulle skrive, og fordi jeg antagelig hadde godt språk, hvem vet. Jeg spurte alle. Da jeg begynte på videregående da, så var liksom ikke det godt nok lenger. Og det var plutselig forventet en hel del andre ting. Og rett og slett, det var rett og slett litt sånn da, at skrivelysten min ble liksom drept. Så jeg hadde, etter at jeg droppet ned 2 karakterer i norsk, i løpet av det første semesteret på videregående, så sluttet jeg å skrive. Og sånn i ettertid så innser jeg at det var ordentlig teit gjort. Men sånn var det noen gang. Jeg har nesten bestandig etterpå hatt lyst til å begynne å skrive igjen. Få ut noe av den kreativiteten den veien da. Og så hørte jeg om NaNoWriMo for 2 år siden. 3, kanskje. Det var sånn, det har jeg lyst til å gjøre. Det har jeg skikkelig lyst til å gjøre, egentlig. Og endte opp med å liksom, nei, men jeg kan ikke det, fordi at jeg kan ikke skrive, og jeg må nødt til å bli bedre til å skrive. Kanskje hvis jeg begynner å skrive noen ting nå, og fortsette å skrive frem til neste november, så kan jeg gjøre det neste år. Problemet er selvfølgelig at hvis du ikke skriver, så blir du ikke noe god til å skrive, og hvis jeg da ikke er god til å skrive, så skriver jeg. Rettelse, jeg har faktisk skrevet 2 fanfictioner, det siste året. Så innså jeg at nå er det jo NaNoWriMo, og det er jo ikke verre enn at jeg kan i hvert fall gjøre et forsøk. Og det innså jeg i går. Sånn for øyeblikket da, så er historien min, den er litt som en, ja, hva skal jeg si, det føles litt som en fanfiction av en norsk barnebokserie fra 80-tallet. Jeg liker den serien ganske godt, og jeg tenker at det kunne ha vært interessant om det var en ungdomsserie. Så for øyeblikket da, så føles det litt som en gjenfortelling av den første boka i den historien, bare med et litt snudd synsvinkel i første person og litt sånt nå. Kanskje med en litt mer tragisk bakgrunnshistorie og en litt eldre hovedperson. Det er jo en stund siden jeg har lest den serien her, så det er jo ikke... Hva skal jeg si? Jeg husker jo ikke alle detaljene så godt, så det blir jo bare den følelsen jeg sitter igjen med da. Men det føles likevel litt sånn... Det føles ikke helt originalt da, kan du si. Men det er kanskje greit, fordi at, som jeg har sagt, så grunnen til at jeg ikke har gjort det før, er jo at jeg har følt at jeg kan jo ikke å skrive. Og det har kanskje noe med at, altså, for det er jo masse historier i hodet mitt. Det er bare hele den der verdensbygginga som er litt problem. Og jeg tenker at hvis jeg nå skriver en historie, selv om den er satt i det universet til han, hva heter den av Jon Bing? Så hvis jeg setter i universet til Jon Bing da, i stedet for å finne på mitt eget, denne gangen, målet med NaNoWriMo er jo ikke at man skulle kunne utgi historien etterpå. Målet er jo å skrive. Og kanskje da senere at jeg klarer å komme på en historie som er litt mer... Det er en slags sci-fi type ting. Jeg ligger jo milvis etter. I går skrev jeg under 1000 ord. Og det var mine første. Jeg har skrevet så innmari mange dager. Men jeg tenker det at jeg kan jo ikke hoppe og plutselig begynne å skrive 2000 ord om dagen da. Så det er jo ikke noe sikkert at jeg kommer til 50 000 ord den måneden her. Men vi får se.